Etter årevis med kontinuerlig oppgangstider, en finanskrise som nærmest prellet rett av, er Norge nå på vei inn i langt tøffere tider. Oljeprisen stuper og ser ut til å bli vedvarende lav. Oljebransjen sliter og drar også nå med seg resten av samfunnet. Avisene melder om at tusenvis mister jobben. Ja, det har varslet høyere arbeidsledighet enn på lenge. Vi har levd på balkongen av verden, men nå er festen over. Fra nå er det nøkternhet som gjelder. Det blir nå knallhardt for unge å komme seg i jobb i et tøffere og tøffere arbeidsmarked. Dette bekymrer helt klart den oppvoksende generasjonen. Vi har unge i Norge fylt med usikkerhet og bekymring. Boligbobla er varslet å sprekke. Lysglimtet, ja, det er at nordmenn sparer som aldri før. Spørsmålet mange nå stiller seg, er vi i stand til å håndtere dette? Eller er Norge det nye Hellas? Nils Inga Rodne, Tønsberg, Norge. Et Norge, helt åpenbart, i dyp krise.